Strømstøtta vår er det veldig mye høl i. Regjeringa fikk pisk på pung før jul. Hva skal vi gjøre? Nei, vi burde jo gjøre som Fremskrittspartiet sier, ha en fast pris for alle. Både de som bruker hytte, og de som har hus og næringsliv, og alle. Men når man først skal ha en ordning som går mot husholdninger, så er det jo veldig feil at man skal kun gi til A4-personene som bor i en vanlig enebolig, og at man sier nei til alle som har valgt å organisere livene sine på en litt annen måte. Er dette noe du kan ta med deg tilbake til Stortinget? Ja, absolutt. Når regjeringen ikke leverer på en klar lovnad, så må vi utfordre ministeren på hvor tid kommer man med en løsning til alle de som bor fast i hyttene sine, som bor i båter, som bor i campingvogner, som bruker strøm, men som ikke nyter godt av den ordningen som finnes i dag. Det er et fåtall mennesker, men de har ventet for lenge på en ordning, så da tar jeg med meg tilbake til Oslo.